Hva om du får den jobben du har sett for deg, og som du har jobbet for kanskje i årevis, bare for å oppdage at den gjorde deg jo ikke noe lykkeligere? Jeg snakket nylig med en leder, og hun sa at hun har egentlig bare gjort alt riktig i mange år. Hun har jobbet seg oppover og fått mer ansvar og høyere lønn og en veldig god jobb. Og hun har fått pusset opp huset og kjøpt seg fin bil. Så på papiret så ser jo livet ut til å være akkurat sånn som hun hadde sett for seg og håpet på. Men hun satt likevel igjen med en sånn snikende tanke. Hvorfor føles det som om det er noe som mangler? Det er noe som fortsatt kjennes feil. Og du, hun er langt fra alene om å kjenne på det. For hvorfor er det så mange som føler seg tomme, selv om de har gjort det veldig bra i arbeidslivet? Jeg har snakket med mange nå i løpet av mange år, som bare kjenner på den tomheten, selv om de kanskje har opplevd det vi kan kalle suksess i arbeidslivet, en god jobb, god lønn, alt ser bra ut på utsida, men det bare kjennes ikke riktig på innsida. Så i denne episoden her så skal vi se litt nærmere på kanskje noen grunner til hvorfor sånn ytre suksess ikke alltid gjør at vi får det bedre, og hva er det som egentlig ser ut til å gi oss den dypere opplevelsen av mening? Og før vi går videre så har jeg en liten sånn disclaimer. Hvis du liker podcasten her, så setter jeg utrolig stor pris på om du legger igjen en liten rating, en liten vurdering på Spotify eller Apple Podcast. Tusen takk hvis du gjør det, det vil jeg sette utrolig stor pris på, for det hjelper flere med å oppdage podcasten. Ok, back to business. For du, hva om problemet her, hvis du kjenner på det, eller du kan kjenne deg litt igjen i det, hva om problemet ikke er deg? Fordi det er lett å tenke at det er noe gærent med oss. Når vi har alt, og vi har klart å få til mye av det som vi ønsket oss, men likevel kjenner vi på at det er noe som mangler, at det er noe som føles litt feil. For jeg tror det kanskje også kan handle om at vi har fått et litt sånn feil bilde av hva som skal gjøre oss lykkelige. Hva som er ment å gjøre oss lykkelige, at vi skal ha det bra. Det som er litt sånn oppfattet av hva vi må gjøre for å leve et godt liv. For du, mange av oss, vi vokser opp med en sånn forestilling om at livet, det kommer til å bli sjukt mye bedre, bare vi kommer oss dit vi ønsker. Når vi bare får den jobben, og vi får den høyere lønna, da kommer ting til å falle på plass. Men du, for mange så er det motsatte som skjer. Yes, endelig kommer vi dit, og så oppdager vi plutselig at det er jo fortsatt noe som kjennes feil. Det her fiksa jo ikke det problemet som var der. Og jeg kjenner meg igjen i det her selv også. For jeg har også hatt perioder hvor mye så veldig bra ut på papiret. Likevel så satt jeg igjen med en sånn indre følelse, sånn veldig sånn virkelig følelse at det er noe som mangler likevel. At jeg er ikke helt på riktig sted. Og det er en veldig sånn vond følelse å sitte med. Det at det ser bra ut på utsida, men det kjennes ikke riktig på innsida. Og de siste par årene så har jeg forsøkt så godt jeg kan, og jeg jobber med det egentlig hver eneste dag, og styrer etter et annet spørsmål enn før. Ikke bare sånn, hva skal jeg jobbe med? Som nesten blir en sånn autopilotløsning, som jeg i hvert fall har kjent på, med å løse et problem, med at jeg har det ikke bra der jeg er, det føles ikke riktig der jeg er. Ok, men da er det kanskje en annen jobb som skal løse det da. Så hva skal jeg jobbe med? Men heller enn å tenke på det, så har jeg de siste par årene snudd det til hvordan ønsker jeg at livet mitt skal se ut? For du, det er ikke livet som skal tilpasses jobben. Det er jobben som skal passe inn i livet. Så det er ikke jobben som kommer først. Det er ikke jobben som skal løse alle problemene her i livet. Vi må begynne å tenke ut ifra hvordan ønsker jeg at livet mitt skal se ut, og hvordan skal jobben passe inn i det livet. Men hvorfor er det litt sånn den feelingen av at det er ikke nok å lykkes? For å bruke lykkes her med litt sånn hermetegn. Det med å ha en god jobb, få til det vi vil, klatre opp den klassiske karrierestigen og ha god lønn. I karriereforskning så skilles det mellom
to former for karrieresuksess, altså det vi har fått til, og det er objektiv og subjektiv. Og objektiv karrieresuksess, det handler om det som er synlig for andre. Det handler om lønn, stillingstittel, status, forfremmelser, ansvar, men subjektiv karrieresuksess, det handler om hvordan du selv opplever arbeidslivet. Trives jeg? Kjenner jeg på mening? Lever jeg egentlig i tråd med verdiene mine? Og er det her et liv jeg ønsker å leve? Altså, hvordan du opplever arbeidslivet. Og jeg tror at de to kategoriene her kan hjelpe oss med å nøste opp litt i hvorfor er det at jeg kjenner på det her selv, om jeg egentlig har fått det ganske mye, og kanskje jeg gjør det bra, men det bare kjennes ikke helt riktig. For det her er to former for suksess. Så jeg tror mye av, eller i hvert fall noe av forklaringen ligger i det at vi bruker ofte de objektive markørene som målestokk. Lønn, titel, status, det vi har fått til, sett fra utsida. Det som andre enkelt kan legge merke til. Men det er jo den subjektive opplevelsen som i stor grad avgjør hvordan vi faktisk har det. Og det er viktig å si her at mange som har sånn høy objektiv karrieresuksess, selvfølgelig kan de ha høy trivsel. Men det gjelder jo langt fra alle. Og det forteller oss også noe viktig, at det å lykkes og det å oppleve mening, det er ikke nødvendigvis det samme. Det ene fører ikke automatisk til det andre. For du kan få det du har jobbet lenge for, og likevel kjenne at noe mangler. Og det som ikke sies i den forskningen her, men som jeg synes er et interessant perspektiv fra psykologien, dette her med midtlivsforskning, altså forskning på hva er det som skjer med oss sånn cirka midt i livet. For jeg tror også at i tidlig karriere, i 20-årene og kanskje også i begynnelsen av 30-årene, så er det veldig naturlig, kanskje med den objektive karrieresuksessen. Altså vi prøver å bygge oss opp, kanskje vi tar en utdanning, vi ønsker å få en bra jobb og klatre i den karrierestigen, få mest mulig lønn, sånn at vi kan kjøpe oss en fin bolig, etablere oss på en god måte. Men så er det den forskningen da, som særlig sånn Carl Jung sto for, det her med midt i livet så skjer det noe med oss. Vi begynner å stille litt andre spørsmål, det er andre ting som begynner å bli viktige for oss, nemlig mer de subjektive karriereverdiene. Han brukte ikke det, det er det jeg trekker inn nå, men mer de tingene med verdier. Altså, hva er det som er grunnleggende viktig for meg? Hva er det jeg ønsker ut av livet mitt fremover? Så det blir litt sånn svart og hvitt, fordi det her kan selvfølgelig blandes. Noen ønsker høy lønn og klatre karrierestigen gjennom livet, men jeg tror mange kjenner på det her, at det skjer noe med oss etter hvert, hvor de tingene her ikke er nok. Og jeg tror det også handler om at vi etter hvert begynner å kjenne på at vi på mange måter har lykkes med feil prosjekt. Et litt sånn prosjekt som først og fremst har handlet om å leve opp til andres forventninger, eller til det som ser bra ut, det som skal se bra ut. Der vi blir litt mer sånn opptatt av hva vi burde gjøre, enn hva som egentlig er grunnleggende viktig for oss. For vi burde jo få en god jobb, og vi burde tjene masse penger, og vi burde ha en fin bil, og vi burde ha en fin leilighet eller hus. Og det her tror jeg er vel så mye ubevisst som det er bevisst. Det at vi følger et kart som vi ikke nødvendigvis har tegnet opp selv. Og det gjør at vi kan bli veldig flinke til å lykkes på utsiden, samtidig som vi gradvis mister den kontakten med oss selv. Og det handler ikke om at du har gjort noe galt, eller at du har mislyktes hvis du kjenner på det her. Men jeg tror det er litt sånn fordi vi kanskje har brukt mye tid på å bygge et liv som ser riktig ut, som kanskje var riktig i en periode for deg, men nå er det ikke riktig lenger. Kanskje du er i en annen periode av livet, og kanskje vi ikke helt har stoppet opp og spurt om det kjennes riktig før nå.
Og et lite sånn interessant spørsmål, et litt sånn tankeeksperiment som vi kan stille oss, bare for å få litt sånn klarhet, hvis ingen hadde noen forventninger til deg, hvis ingen forventet noen verdens ting av deg, hvordan ville du da valgt å leve livet ditt? Hvis du bare legger bort alle andres meninger og tanker om hva du burde gjøre, om hva du egentlig burde ha fått til, hva er det du har lyst til? Bare sånn helt rent, hva er det du har lyst til? For jeg tror ikke det viktigste spørsmålet er om vi skal få høyere lønn eller finere titel. Jeg tror mer sånn det viktige spørsmålet er om vi lever et liv som kjennes riktig for oss. For vi kan bruke mange år på å bygge et liv som ser veldig bra ut, som ser sjukt vellykket ut, men før eller siden så kommer vi til det punktet at vi begynner å spørre oss om det her egentlig kjennes riktig for meg. Og det er også som lykkeforskningen nå peker på, det er at det som ser ut til å bety mest for hvordan vi egentlig har det, det handler ikke først og fremst om status eller lønn, men det handler om gode relasjoner her i livet, og en opplevelse av mening, og den følelsen av at livet har en retning. At du er på vei et sted som betyr noe for deg, og at du har gode folk rundt deg. Og jeg tror også kanskje nettopp derfor at et sånn meningsfullt arbeidsliv, det handler om langt mer enn bare å klatre i en karrierestige og komme høyest mulig opp der og bare tjene masse penger og ha en fin stillingstitel, men at det heller handler om å skape et arbeidsliv som passer livet du ønsker å leve. Og hvis du kjenner noen som trenger å høre den episoden her, så del gjerne den episoden med de. Og hvis du selv kjenner på at du står litt fast, eller at du ønsker hjelp til å finne veien videre, få litt mer retning, så finner du meg på meningsfulljobb.no. Der kan du booke en samtale, så finner vi ut av veien videre sammen. Tusen takk for at du har lyttet til Jobb med mening. Vi ses i neste episode.